Men da må vi jo ha et apparat, da vi må tenke litt sånn forsikringsmessig på det, at da det vi får noen store samfunnsgevinster av den digitaliseringen, men vi får noen utslag her for noen mennesker, og da må vi ta vare på de, og ha et system for å rydde opp i det. Funk it up, listen close to the knowledge that we're about to dose. Face Matters ain't no joke, it's the podcast with a biometric poke. Da vi klar med nok en episode av podcasten Face Matters, en podcast om teknologi, biometri og bekjempelse av svindel. Og i dag så vi så heldige å ha med oss Marte Kjørven fra Universitetet i Oslo. Velkommen hit. Tusen takk. Og som vanlig, Brage Strand fra Mobai. Takk. Og der det bare å fyre løs, Brage. Ja, det var det da. Kanskje vi begynner med at du forteller litt om deg selv, Marte? Det kan jeg gjøre. Jeg professor på juridisk fakultet ved Universitetet i Oslo. Og der leder jeg et forskningsprosjekt som heter Samfunnssikkerhet og digitale identiteter, SODI-prosjektet. Som et samarbeidsprosjekt mellom Universitetet i Oslo og NTNU i Trondheim, og også mange ikke-akademiske samarbeidspartnere som Digdir, Politidirektoratet, Finans Norge, DNB, veldig mange, over 20 partnere, så jeg trenger kanskje ikke å ramse opp alle sammen, hvor vi forsker på hvordan juss og teknologi kan virke sammen for å avdekke og redusere sårbarheter knyttet til bruk og misbruk av systemer for e-ID. Og du, hva skal vi si, dere har jo en del opplevelser og en del funn i SODI-prosjektet, så jeg vet ikke, det noen du vil trekke fram, eller hva det liksom, ok, dette sitter jeg igjen med så langt som dere har kommet. Hvor lenge det i denne prosjektet, forresten? Vi begynte for 3,5 år siden, så nå vi skal avslutte nå i år. Ja. Så nei, altså det kanskje mest spesielle med vårt prosjekt at vi også har hatt en rettshjelpsklinikk som heter ID-juristen, som har hjulpet personer som enten ikke får tilgang til e-ID på øverste sikkerhetsnivå, eller altså bank-ID da, for alle praktiske formål, eller som opplever bank-ID-svindel. Og årsaken til at vi startet det rettshjelpstilbudet som en del av et forskningsprosjekt, fordi det manglet egentlig data og kunnskap om hvordan ser dette ut på en måte fra sluttbrukerperspektivet, hvor det på en måte det butter hen, og veldig vanskelig. Vi så liksom toppen av isfjellet jo når disse konfliktene havner i domstolene, og det var der jeg begynte å se at oi shit, nå kommer det plutselig masse dommer om lånesvindel, hva det egentlig som skjer. Og så det selvfølgelig et veldig stort udekket rettshjelpsbehov da, for de som utsettes for den type svindel eller utenforskap. Så ja, det viktigste funnet, jeg vet ikke, det jo så veldig mange ting, og så veldig komplekst økosystem. Så det vel kanskje mer sånn kompleksiteten i det, og ikke minst at fortellingen om hvordan digitaliseringen i Norge fungerer fra de på en måte sentrale myndigheter og de som driver digitaliseringen, den historien jo veldig forskjellig da, fra de som kommer inn til ID-juristen, for å si det sånn. Så den enorme forskjellen i på en måte hvor vellykket det oppleves da. Man sier jo gjerne, mange sier Norge jo best på digitalisering, eller en av de beste i verden, eller noe sånt. Det kommer an på hvem du spør da. Hvis du spør de som kom inn til ID-juristen, så nok den opplevelsen ikke helt sånn. Ja, og vi var jo akkurat i en paneldebatt hvor vi hører nettopp det, ikke sant, hvor flott det at alt funker, og det bare å logge på her og signere der og sånn, men det jo for det store flertallet, og så har du mindre tall av type som faller utenfor eller blir reelt sett svindlet da. Ja. En ting som jeg litt sånn nysgjerrig på, det jo gjennom prosjektet så har du jo vært en endring i finansavtaleloven, for hvor egentlig ansvar har flyttet mer til bankene. Hva på en måte, hva har dere sett på en måte før og etter det? De dommene som var før det, regner jeg med at da var det i stor grad svindelofferne som egentlig blir sittende som ansvaret. Hvordan har på en måte det endret seg gjennom prosjektet?
Godt spørsmål. Min interesse for dette feltet startet da, som sagt, når jeg begynte å se alle disse rettssakene som handlet om lånesvindel, hvor i veldig stor grad de som var utsatt for det, ble holdt ansvarlig fordi de ikke hadde passet godt nok på bank-ID-en sin, da, sånn kort fortalt. Veldig mange forferdelige eksempler med altså en gammel dame på 93 år som hadde Alzheimer og skrevet ned passordet sitt, og dette var grovt uaktsomt, og derfor så måtte hun betale på det lånet da, som var tatt opp av en annen som hadde funnet dette nedskrevne passordet og kodebrikken hennes, og veldig mange andre tragiske saker. Og så fikk jo disse sakene ganske stor oppmerksomhet etter hvert i media, og det kom en høyesterettsdom. For øvrig også, vi har 2 høyesterettsdommer faktisk disse årene, som også har vært ført av samarbeidsadvokater tilknyttet ID-juristen. Dette rettshjelpstilbudet som man faktisk har fått en avklaring i høyesterett, da, for ellers så får man jo gjerne ikke det. Men som stilte noen nye krav, da, fokuserte på hva bankene burde ha gjort i stedet for på hva disse kundene burde ha gjort. Og dette skjedde i slutten av 2020, så fikk vi både høyesterettsdom og nye regler i finansavtaleloven på egentlig veldig kort tid. Og da så man jo et ganske umiddelbart dropp i den type lånesvindelsaker da, som dominerte på rundt 2017, 2018, 2019. Så det var en veldig tydelig effekt av å flytte den risikoen fra sluttbruker og til bankene, rett og slett i det at da begynte de å ikke bare basere seg på at noen hadde trykket på bank-ID, men også gjøre noen tilleggssjekker. Og det har vi sett også i forbindelse med den andre høyesterettsdommen. Der er det jo egentlig ikke endrede regler, men det var en rettslig uklarhet på hvordan de reglene som har vært i finansavtaleloven hele tiden skulle forstås da på betalingstransaksjoner, fordi finansavtaleloven sier at det er banken som må bære tapet hvis transaksjonen er uautorisert eller ikke godkjent, men med en egenandel for kunden på 12 000 ved grov uaktsomhet, og så må kunden bære hele tapet ved forsett. Og så fikk vi disse Olga-svindelsakene, hvor gamle damer primært ble ringt opp av folk, svindlere som utga seg for å være fra banken, og lurte dem til å oppgi bank-ID, sikkerhetsinformasjon og engangskoder. Og da mente bankene at dette var et forsettlig brudd på pliktene til å ikke gi fra seg informasjon i en sånn slags strafferettslig tilnærming til det, at ja, hun skjønte ikke på en måte hva hun gjorde eller noe sånt, men hun var jo ikke bevisstløs liksom, hun hadde gjort det med vilje, og hvis du slår til noen og du ikke vet at det er ulovlig, så er det fremdeles forsettlig på en måte, så hun hadde jo med vilje sånn sett gitt fra seg disse sikkerhetsopplysningene. Så dette spørsmålet da, er dette forsettlig brudd på pliktene i bank-ID-avtalen? Det måtte altså hele veien opp til, Olga måtte hele veien opp til høyesterett, og hvor høyesterett slo fast at dette jo ikke er forsettlig. Det er egentlig ganske opplagt fra et kontraktsrettslig ståsted, men vi trengte altså å få en avklaring i høyesterett. Og det vi også har sett da på akkurat den type svindel er jo at det også gikk ned. Og dette er jo beskrevet også i Finanstilsynets årlige risiko- og sårbarhetsanalyse, som spesifikt viser til at etter at vi fikk denne dommen i høyesterett, så har banken gjort tiltak, og vi har sett en nedgang i den type svindel. Og så flytter jo svindlerne seg bare over på nye måter, ikke sant? Og nå ringer de ikke og ber om å få passord og koder. De sier i stedet, du vet jo at du aldri skal gi meg passord og kode, ikke sant? For det har vært massive informasjonskampanjer knyttet til det, men du må overføre disse pengene til denne sikre kontoen. Og så er vi plutselig kanskje utenfor, det vil si det er et uavklart, da er det oppstått et nytt juridisk spørsmål da, som for så vidt fremdeles er uavklart. Ja, men vi ser men er egentlig problemstillingen det samme, om det er forsettlig eller ikke, hvis du gjør på en måte, ok, jeg tror jeg overfører penger til en sikker konto, og så blir du lurt til å gjøre det effektivt. Er det som er på en måte den juridiske utfordringen for en individ, eller er det? Nei, det er det som er fascinerende, fordi disse to situasjonene er jo veldig like. Men her er det altså grensen mellom
om dette en autorisert eller en uautorisert betalingstransaksjon. Fordi disse på en måte spesielle vernereglene, de gjelder bare for uautoriserte transaksjoner. Og det klart, når Olga har gitt fra seg passord og kode på telefon, så det klart den transaksjonen uautorisert fra svindleren som har sittet og logget seg inn i hennes nettbank og overført penger. Men når hun da blir lurt til å gjøre dette selv, så oppstår spørsmålet da om dette en autorisert eller uautorisert transaksjon da. Som et helt annet spørsmål, og derfor så har den høyesterettsdommen ingen betydning på en måte for dette spørsmålet da. Så det jo litt det vi opplever også, at det hele tiden det nye, altså at det utfordres, og vi så også etter den dommen i høyesterett, at i andre saker, hvor det for eksempel ikke var, svindlerne hadde ikke utgitt seg for å være fra banken, men hadde utgitt seg for å være fra politiet, eller fra Microsoft eller noe sånt, så ville jo banken argumentere med at, men denne dommen gjelder jo bare hvis svindleren utgir seg for å være fra banken, ikke sant? Sånn at det hele tiden det disse nyansene, og i tilfeller hvor disse menneskene ikke har rettshjelp, så det veldig vanskelig å komme noen vei da. Og i realiteten vel, ofte ressurssvake mennesker som ikke har muligheten til å på en måte føre sin egen sak, og da det på en måte, det noe tilbud til de i Norge på en måte, når finansieringen deres går ut i prosjektet, liksom? Eller må du ha en eller annen forsikring hvis du heldig på en måte? Nei, det finnes ikke noe offentlig tilbud til denne gruppen. Det faller ikke under noen regler om fri rettshjelp eller noe sånt. Altså dette prosjektet vi har hatt, ID-juristen, har vært et samarbeid mellom noen eksisterende rettshjelpstilbud som sånn studentdrevet på Universitetet i Oslo, da. Jussbuss og JURK, og også Gatejuristen. Og det klart, de fortsetter jo, de har jo holdt på hele tiden og vil også fortsette, men det klart, du har jo ikke den etter hvert, nå har de jo fått bygget seg opp mye kompetanse gjennom dette prosjektet selvfølgelig, så de har jo god kompetanse på de sakene nå, men disse fulltidsansatte som vi hadde hos ID-juristen jo borte, og de jo veldig presset på ressurser der, så det jo ikke noe særlig tilbud, hvis ikke du har en forsikring. Det finnes jo noen relativt gode forsikringsdekninger da. Men burde egentlig bevisbyrden vært omvendt? Ettersom banken nå alltid sier at det var ikke en bank, dette var en annen type firma. Burde det egentlig vært omvendt bevisbyrde, at banken i utgangspunktet har ansvaret, med mindre de kan vise at offeret ikke et offer? Ja, det jo egentlig det jo det som regelen da. Både at banken skal ta ansvaret, og for så vidt også at de har bevisbyrden. Men i disse sakene så det ikke nødvendigvis uenighet om faktum, altså fordi bevisbyrde handler jo om hva det som har skjedd. Og det jo en del svindelsaker, så kan jo det være vanskelig, ikke sant, hvis banken sier, nei, men det du som har signert dette lånet, vi tror ikke på at du ikke har gjort det, så kommer jo bevisbyrdereglene på spissen. Men hvis disse enige om at hun ble oppringt av en som utga seg for å være fra politiet, så det ikke bevisbyrden det står på. Det den rettslige definisjonen av om dette et samtykke da, i finansavtalelovens forstand. Så, men vi ser jo veldig tydelig, sånn samlet sett, så ser vi jo veldig tydelig at tapsfordelingsregler virker veldig bra for å gi insentiver da, til å forebygge svindel hos de aktørene som har ressursene til å forebygge svindel, og det jo ikke sluttbrukerne, men de profesjonelle partene, og det jo et veldig tydelig funn som vi har i SODI-prosjektet. Så jeg mener jo at det bør være i flere tilfeller enn i dag, da, så bør bankene og andre aktører også som involvert og kunne ha forhindret svindel, altså for eksempel teleselskaper som slipper gjennom spoofing, samtaler og plattformer som slipper gjennom falske annonser, og det flere aktører her som kan gjøre noe, og da bør vi også ha tapsfordelingsregler som gir de gode insentivstrukturene da. Også disse reglene beskytter bare forbrukere, så små og mellomstore bedrifter for eksempel kommer jo ikke under dette i det hele tatt, men ofte jo de ganske uprofesjonelle også. Så de vil ikke på en måte være under det samme i finansavtaleloven på en måte la oss si du har blitt lurt litt fra deg
brukernavn og passord i en phishing-kontekst på jobben, så da er det på en måte ikke den samme egenandelen og samme nivåene der, for da er det en bedrift og ikke en enkelt person i praksis da. Ja, det vil si reglene er de samme egentlig, men de er fravikelige i bedriftsforhold. Altså det betyr at i kontoavtalen som bedriften har med banken, så vil det typisk da være unntak fra de beskyttelsesreglene, fordi det er tillatt da, når det ikke er forbrukerforhold, mens i forbrukerforhold så er det ikke lov da, å avtale noe annet på en måte enn det som står i loven. Og så tenker du, ja, hvis du går på phishing i jobbsammenheng, du trenger ikke gjøre det en gang, og du kan gå på phishing helt privat, holdt jeg på å si. Og så har du tilgang til både din private konto og en jobbkonto, kanskje du er kasserer i korpset, ikke sant? Og der står alle pengene som skal brukes til å dra til Danmark, liksom på korpssamling på sommeren. Men, og når den tilgangen er mistet, så vil jo både de private pengene og korpsets penger og selskapets penger på en måte forsvinne da, men det er ulike i praksis regler som gjelder. Ja. Og så synes jeg nå driver jeg og samler meg hull på en måte, for at det høres ut som en veldig SMB-hull på en måte på rettighetssiden. Det er sånn, ok, rødt flagg i min bedrift her da, ok, dette her må jeg håndtere risikoen skikkelig. Og så synes jeg det er en veldig bra oppsummering, altså når vi har diskutert før, hva beslutningstakere og politikere tenker på, ikke sant? Det at det virker å dele på ansvar. Og jeg synes det er jo sånn, største svindelkildene er jo falske annonser, kryptosvindler, du har på en måte romance fraud med Tinder-profilene, og telekom og bank. Da har du veldig på en måte, viktige aktører for å være med da. Og offentlige myndigheter tidvis også. Ja. Absolutt, for jeg vet ikke om du benevnte det som når vi diskuterte i sted på paneldebatten som på en måte justismord, men det er jo ganske store ansvar noen personer på en måte får på seg, og også strafferettslige forhold. Jeg vet ikke, kan du ta noen eksempler på det? Ja, jeg kan jo fortelle historien. Det er jo egentlig en organisasjon som heter Fair Play Bygg, som jobber mot arbeidslivskriminalitet, som har i sin årsrapport fortalt historien til Hamid, som kom til Norge som 16-åring, tror jeg det var, flyktning fra Afghanistan, og han begynte på videregående skole i Norge, ville bli tømrer, trengte en lærlingeplass, og fant da en arbeidsgiver som kunne tilby han lærlingplass. Og denne arbeidsgiveren, som jo ikke var en veldig seriøs arbeidsgiver, fortalte Hamid at han trengte bank-ID-en hans i forbindelse med arbeidskontrakten, og dette visste ikke Hamid noe om hvordan det norske systemet fungerer, så han ga fra seg det, og arbeidsgiveren opprettet et enkeltpersonforetak i Hamids navn, og drev byggevirksomhet i det foretaket, også med flere andre ansatte. Arbeidstilsynet kommer på tilsyn, og disse ansatte, inkludert Hamid da, som jo egentlig eier foretaket, men det vet han jo ikke, jobber lange dager på arbeidsplassen uten å få lønn, altså forferdelige betingelser. Og Arbeidstilsynet fatter vedtak om tvangsmulkt som løper daglig for disse lovbruddene. Og de havner jo i Hamid sin digipost, som han selvfølgelig ikke vet om. Og det tårner seg opp her med flere 100 000 i krav, som altså offentlige myndigheter har jo veldig gode også tvangsinndrivelsesmuligheter, så de tar jo det han har på BSU-kontoen, de liksom fortsetter å ha tvangstrekk i lønnen og så videre. Og så har heller ikke offentlige myndigheter noe system da, for å håndtere når folk kommer og sier, men jeg har ikke visst om dette. Ja, men dette er sendt på lovlig måte, digipost liksom, digitalt førstevalg og så videre. Selvfølgelig arbeidsgiveren som har opprettet den digiposten da, til Hamid. Og alle frister er løpt ut og så videre. Nå skal det sies at til slutt i akkurat den saken, da, som riktig nok har fått veldig mye medieoppmerksomhet, så har nå disse offentlige kreditorene frafalt kravene da.
Så det fikk jo en slags lykkelig slutt etter veldig mange år, men da har den historien blitt fortalt høyt veldig mange ganger av veldig mange forskjellige aktører, og jeg vil jo se for meg at det ikke er helt sånn for andre mindre ressurssterke da. Det krever jo ganske mye også i det hele tatt bare finne ut hva som har skjedd. Ja. Og jeg husker, jeg har en venn som opplevde at foreldrene stjal banken den, og tok opp mindre lån, forbrukslån. Men bare det å liksom begynne dialogen med banker i den situasjonen, for da har du er effektivt lurt av dine egne foreldre. Så jeg tror det er så masse sånne situasjoner hvor det da, type disse tvangsmulktene som blir sendt her nå, hvordan vet du om dette, hvordan får du en åpen og god dialog også da som offentlig aktør, for å finne ut om, ok, nå er det faktisk skjedd noe her som faktisk tilsier at kravet ikke bør være der lenger da. Så, og det tror jeg, som du sier, at jeg tipper det er mye mørketall da, på det som aldri egentlig blir flagget som en problemsituasjon da. Helt garantert. Og her kommer jo bevis, på en måte ikke bevisregler, men mer sånn praktiske bevisvurderinger veldig sterkt inn da, fordi at det er jo ofte ikke så mye bevis annet enn at det er jo din bank-ID som er brukt da, til å opprette dette selskapet, og det er på en måte det, og så kan man påstå at man ikke har gjort det selv, men den mølla, den fortsetter jo å gå, den. Ja. Og hva har man egentlig som enkeltperson av beviser da? Hvis ikke politiet går inn og etterforsker saken, noe de jo som regel ikke gjør. Ja. Og det er jo også et problem. I dette tilfellet er det jo en identitetskrenkelse han er utsatt for, åpenbart. Men politiet vil ofte ikke på en måte etterforske det som det, men heller som for eksempel bedragerier mot offentlige myndigheter, som dette stråselskapet er brukt til. Ja. Og der faller på en måte disse enkeltmenneskene som får identiteten sin misbrukt, de faller også utenfor på en måte er de med på straffe. Det, eller er de ikke? Ja, og ikke, for det er mye lettere i stedet for, og da, fordi disse aktørene holder jo gjerne på med veldig mange forskjellige identiteter også, da, så for at den saken ikke skal ha 40 fornærmede, så er det lettere hvis det er NAV og en eller annen bank, som er fornærmet på en måte i bedragerisaken, og så er alle disse 40 identitetene kanskje brukt på ulike måter inn i det som brikker i det bedrageriet. Men det perspektivet mistes litt grann, fordi at det rett og slett er så for kostbart da, å ta identitetskrenkelsen. Og da sitter du egentlig med 40 personer som kanskje mangler dokumentasjon på hva som faktisk har skjedd da. Ja, det er klart hvis det kommer en dom, så vil de jo allikevel indirekte ha bedre dokumentasjon enn når det ikke kommer en dom da, som jo er hovedregelen, men allikevel. Men hvordan burde vi gjort det? Finnes det noe bedre system som gir bedre rettssikkerhet for de som er offere for det her? Oi, stort spørsmål. Ja, det er jo veldig mye man bør gjøre på veldig mange forskjellige områder da. Så jeg tror at den der overgangen fra fysisk til digital identifisering, det er en mye mer sånn grunnleggende samfunnsendring enn det man egentlig har tenkt da. Man har tenkt at det er det samme, bare det er fysisk, eller så er det digitalt men i den fysiske verden så er det jo noen som er på andre siden der og sjekker, og hvis de tar feil person, så er det deres problem. Mens i den digitale verden så er det du som må passe på identiteten din, og så er det ditt problem. Hvis noen andre får brukt det, og det er en veldig grunnleggende forskjell, men det var jo ikke svar på spørsmålet ditt om hva vi må gjøre da, men vi må gjøre noe på veldig mange forskjellige områder. Noe handler jo om å bedre den tekniske sikkerheten i EID-systemene, inkludert i på en måte grunnidentifiseringen og innrulleringsprosessen. Og så tror jeg vi må erkjenne at vi kan ikke vite helt sikkert digitalt når en EID blir brukt, at det er den personen som bruker den. Så vi må ha noen sikkerhetstiltak for særlig risikofylte disposisjoner. Ikke sant? I dag er det jo ikke noe forskjell mellom om du registrerer ny eier av eiendom eller lån på 10 millioner, eller
eller du skal overføre 10 kroner, eller ikke sant, gjøre noe, eller komme deg inn på bibliotek, eller et eller annet sånt noe. Sånn at vi bør jo ha noen flere sånne type sikkerhetsmekanismer. Og så må vi jo ha også et apparat for null svindel og misbruk er helt urealistisk. Og det er heller ikke kanskje rasjonelt på en måte å tenke at det skal være et mål. Men da må vi jo ha et apparat, da vi må tenke litt sånn forsikringsmessig på det, at da er det noen vi får noen store samfunnsgevinster av den digitaliseringen, men vi får noen utslag her for noen mennesker, og da må vi ta vare på de, og ha et system for å rydde opp i det, og det handler jo om tapsfordelingsregler, men det handler jo også om rettshjelp, praktisk hjelp, og den type ting da. Så det er jo... Og det synes jeg er litt sånn overraskende, for at jeg opplever jo på politisk nivå så er man veldig opptatt av digitalisering, som du sier. Og så glemmer man kanskje liksom utfordringene og litt sånn, men skulle du tro at en del av disse områdene så kunne man vært veldig sånn konkret. Jeg tenker liksom, la oss si at du hadde hatt flertall på Stortinget, liksom, hadde 4 års regjeringsperiode med flertall. Så er det jo, det er veldig nysgjerrig på liksom, ok, de endringene hadde gjort. Og for eksempel, det høres jo veldig lett ut å på en måte bare ha bedre rettshjelp, for eksempel, for denne type gruppe mennesker. Og at ikke det nødvendigvis trenger å være superkostbart for nasjonen Norge heller, og likevel så kunne du da fått en utvikling da. Og jeg synes litt sånn identitetsområdet har det historisk vært litt sånn politisk forsømt, eller liksom greier man faktisk å snu seg rundt og yes, vi får endringer i de regelverkene for å nettopp få de fordelingsendringene i ansvarsforhold for eksempel. Så det nå ble det lang tirade fra meg, men hvis du skulle liksom recappe, liksom, la oss si at du hadde vært politiker med flertall i 4 år. Liksom, hva hadde du gjort da? Ikke sant, det regner med at det hadde blitt noen endringer i noe regelverk. Ja, det hadde blitt veldig mye endringer, veldig mye på mange forskjellige nivåer for så vidt, men nei, for det første så ville jeg jo kanskje ha opprettet en egen minister, eller i hvert fall noen med tydelig ansvar da, for identitetsforvaltningen, fordi det er jo ikke tilfellet i dag. Dette er jo på en måte biter og fliker, ikke sant, folkeregisteret ligger her, og så ligger digitalisering et annet sted, og så er det mange forskjellige, og så er kriminalitetsbekjempelse tredje sted, og så er det på en måte, disse tingene henger jo ikke veldig godt sammen. Så det handler om at vi trenger en helhetlig styring av identitetsforvaltningen som evner å se liksom forholdet mellom reglene om folkeregister og utstedelse av D- og F-nummer liksom sammen og så helt ut i på en måte bank-ID-svindel på betalingstransaksjoner og registermanipulasjon og så videre. Så det er en ting. Og så vil jeg jo ha satt ned en NOU da, på tapsfordelingsregler. Jeg har ikke alle de svarene på nøyaktig hvordan det skal se ut, men mindre ansvar på sluttbruker, mer ansvar på flere av de profesjonelle aktørene, og også en regulering av offentlige kreditorers rolle og ansvar i det. Og så tror jeg at vi kanskje også må vurdere, er det noen disposisjoner som er så risikofylte at vi må ha noe slags fysisk oppmøte, eller i hvert fall en eller annen personlig kontakt da. Kanskje man kan gjøre det digitalt, kanskje det blir vanskelig å gjøre det digitalt når vi får veldig gode deepfakes, så er det ikke sikkert at det hjelper heller da. Jeg vet ikke, mulig dere har noen løsninger på det, men vi har noen interessante nye regler i Sverige blant annet om selskapsregistrering, hvor de nå har tatt inn en plikt og mulighet da, for registermyndighetene rett og slett å kalle inn, da, hvis her er det opprettet et selskap med en person som styreleder og daglig leder, som man mistenker at er en stråperson som får identiteten sin utnyttet, så skal man kalle inn vedkommende, liksom, kanskje stille et spørsmål om, ja, hva skal dette selskapet ditt drive med? Altså, det er ikke så veldig kompliserte kontrollspørsmål du egentlig trenger å stille da, før du i en sånn fysisk setting på en måte ser hvem det er. Så også gjøre noe med mandatet og ressursene til Brønnøysundregistrene blant annet. Det er masse ting vi holder på nå med en sluttrapport i studieprosjektet, hvor vi egentlig beskriver
alle tiltakene da, som vi mener, både alle problemene og alle tiltakene som vi alle anbefaler, og vi er vel oppe i 60 sider eller noe sånt nå, så vi ville vel gjennomført den da. Ja. Settes når jeg leser den, nesten hører det til til podcast, tenker jeg. Ja. En ting, nå begynner det å bli klar fra Runa Ståle, men en ting jeg har... Hvis du hopper litt tilbake til den på en måte authorized app payment på en måte, at ok, det er ikke lenger at du blir på en måte lurt til å gi fra deg påleggingsdetaljer, men du godkjenner. Og da sa du, da er det egentlig et spørsmål om hva som er samtykke til betaling, var det det du sa? Så det egentlig er det på en måte et villet samtykke, er det det som blir den juridiske diskusjonen da, type? Ja, det er jo hva som ligger i samtykke da. Ja. Om det ligger i samtykke at den må være villet, for eksempel, eller at det ligger i samtykke at du må liksom skjønne hvem det går til, eller om det er noe subjektivt element i det, eller om det er en slags ren teknisk vurdering av at du liksom har trykket på knappen på en måte. Og dette er det jo prinsippsaker som går i domstolene nå i flere land, og Finansklagenemnda hos oss har vært litt vinglete i dette spørsmålet, så vi får se om det kommer noen avklaring på det da. Det er klart, det er jo disse type sånn kjærlighetssvindel, investeringssvindel og så videre, da er du utenfor. Altså det er samtykke. Men det er jo særlig disse sikre kontosvindlene, eller situasjoner hvor du egentlig ikke skjønner en gang at det er en betalingstransaksjon til noen, hvor samtykkespørsmålet på en måte kommer veldig på spissen da. Ja, og da tror du tror ikke nødvendigvis at du gjør en betaling, du skal bare sikre pengene dine, og så må du følge instruksjonene fra enten politiet eller banken da. Ja. På EU-nivå så vet jeg det går noen prosesser nå rundt betalingsdirektiver. Og der er inntrykk at det er litt sånn, jeg vet ikke hvor tett du føler det, men det er inntrykk at det er litt sånn vinglende frem tilbake, hva er inn, og hvor mye ansvar er det på banken, og hva er det på enkeltpersonen, og ok, hvis det er banken som lurer deg, så er det banken som har ansvaret, men hvis du ringer fra politiet, så er det ikke lenger banken som har ansvaret. Har du noe inntrykk av liksom, hvordan det går? Ja, vi venter jo spent på resultatet av det der da. Nå har ikke jeg altså sjekket om det har skjedd noe nytt der sånn helt nylig, men sist jeg sjekket så har det jo sånn som du sier, at den opprinnelige som ble foreslått var at impersonation fraud, hvor svindleren utgir seg for å være fra banken. Da må banken dekke tapet, men hvis man utgir seg for å være noen annen, så gjelder det ikke. Men parlamentet utvidet den regelen til å være hvilken som helst public or private entity. Så egentlig hvem som helst, da, så lenge svindleren utgir seg for å være en annen enn det vedkommende er. Men dette er jo ikke helt endelig landet ennå heller. Men det som også er interessant i denne nye PSR, altså nye betalingstjenesteforordningen, er at det også er noen henvisninger i fortalen der til hva et samtykke er. Hvor det da står at for at det skal være et samtykke, så må man være liksom informert om alle deler av på en måte transaksjonen. Du må vite, altså du må være informert og vite hvem du faktisk betaler til, og beløp og alt, det må være et sånn subjektivt element da. Og i det ligger det også en ganske sånn forsterket forbrukervern da. Og jeg tror jeg bare hørte på noen på en betalingsformidlingskonferanse ganske nylig, og da tror jeg, nå kan jeg for lite om EU-prosessen nå, for jeg tror parlamentet på en måte skiftet retning av forbrukerne igjen, men jeg tror det har vært en iterasjon til, og så er jeg litt usikker om det er noen iterasjoner i kommisjonen eller noe sånt, som nå skifter vesentlig i retning mindre ansvar, eller mer ansvar på forbruker. Så det, da er du mer oppdatert enn meg. Jeg bare hørt fra foredragsscenen, så jeg tenkte jeg må grave i det. Vi ser jo veldig mye av det vi jobber med, er jo straksbetaling er jo vedtatt i EU, og straksbetaling har man jo i Norge hvor du får umiddelbart oppgjør mellom en konto fra en bank til en annen, og det liker jo svindlerne i veldig, veldig, veldig stor grad. Og når det er vedtatt i hele EU, så forventer vi egentlig en
en eksplosjon av svindelcaser når du kommer til å begynne å rulle ut det med straksbetaling på tvers av landegrenser og alle digitale kontoer. Så det blir veldig, veldig spennende å se utviklingen på svindelen på akkurat det området. Strålende. Ja, runde av med det. Litt sånn skremselspropaganda. Da det nok på tide å runde av. Vi kan sikkert prate en time til her, men da sier vi tusen takk til deg, Marte Kjørven, for at du tok tid med oss, og takk til deg, Brage. Og da vi ferdig med nok en episode av podcasten Face Matters, og så ses vi snart igjen. Tune in now to Face Matters, feel this free.